Katja der, ja. Ha det, Katja. Ha det, Ha det fint i Tromsø. Ja, det Jeg kommer på besøk til deg. Ja. Ok, Iselin, er du klar snart? Satan, du er safe. Har du på filmen nå allerede? Det der er jo lasteren min. Åh, faen! Du tok bare på en. Nei, du gjør det ikke. Ja, det gjør jeg, faen. Satan. Det har vel dere skjev i dag. Faen! Hva da? Det er Gud. Det er en til, like. Semi. Hei, hei. Hei. Du ser ikke noe nå, men du ser det når du er på YouTube. Hallo, hallo. De så oss. Ja, han skrev ut i dag. Skrev du tilbake? God påske, ja. Ok. Satan, du kjenner ikke det. Det er noen som har hørt at kaffekoppen vår. Jeg tok alltid kaffekoppen. Ja, satan, det er dårlig. Du tar på det gamle, satan, du